Norske folkeeventyr av Asbjørnsen og Mo for lågstadiet. De tre bukkene Bruse som skulle gå til seters og gjøre seg feite. Det var en gang tre bukker som skulle gå til seters og gjøre seg feite, og alle tre så hette de bukken Bruse. På veien var det ei bru over en foss som de skulle over, og under den brua bodde et stort, fælt troll med øyne som tinntallerkner og nese så lang som et riveskaft. Først så kom den yngste bukken Bruse og skulle over brua. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa de brua. Hvem er det som tripper på mi bru? Skrek trollet. Å, det er den minste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg feit, sa bukken. Den var så fin i målet. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Å nei, ta ikke meg, for jeg er så liten, jeg. Bi bare litt, så kommer den mellomste bukken Bruse. Han er mye større. Ja nok, sa trollet. Om en liten stund så kom den mellomste bukken Bruse og skulle over brua. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, sa de brua. Hvem er det som tripper på mi bru? Skrek trollet. Og det er den mellomste bukken Bruse som skal til seters og gjøre seg feit, sa bukken. Den var ikke fin i målet, den. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Å nei, ta ikke meg, men bi litt, så kommer den store bukken Bruse. Han er mye, mye større. Ja nok da, sa trollet. Rett som det var, så kom den store bukken Bruse. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, sa de brua. Den var så tung at brua både knaket og braket under den. Hvem er det som tramper på mi bru? Skrek trollet. Det er den store bukken Bruse, sa bukken. Den var så grov i målet. Nå kommer jeg og tar deg, skrek trollet. Ja, kom du. Jeg har to spjut. Med dem skal jeg stange dine øyne ut. Jeg har to store kampestene. Med dem skal jeg knuse både marg og bene, sa bukken. Og så røk den på trollet og stakk ut øynene på ham, slo sund både marg og bein og stanget ham ut for fossen. Og så gikk den til seters. Der ble bukkene så feite, at de nesten ikke orket å gå hjem igjen. Og er ikke fettet godt av dem, så er de det ennå. Og snipp, snapp, snute, her er det eventyret ute. Askeladden som kappåt med trollet. Det var en gang en bonde som hadde tre sønner. Han var i små kår og gammel og skrøpelig, og sønnene ville ikke ta seg til noe. Til garden hørte en stor, god skog, og den ville faren at guttene skulle hogge i, og se å få betalt unna noe på gjelda. Langt om lenge fikk han dem også på det travet, og den eldste skulle ut og hogge først. Da han var kommet bort i skogen, og hadde tatt til å hogge på ei skjegget gran, kom det et stort, digert troll til ham. «Dersom du hogger i min skog, skal jeg drepe deg», sa trollet. Da gutten hørte det, kastet han øksa og la hjem igjen det beste han kunne. Han kom rent andpusten hjem og fortalte det som hadde hendt ham. Men faren sa han var et harehjerte. Trollet hadde aldri skremt han fra hogget da han var ung, mente han. Dagen etter skulle den andre sønnen av sted. Og da gikk det nettopp like ens. Da han vel hadde hogd noen hogg i grana, kom trollet til han med og sa, «Dersom du hogger i min skog,
skal jeg drepe deg. Gutten torde snaut se på ham. Han kasta øksa og tok til sprang slik som broren, og vel så fort. Da han kom hjem igjen ble faren sint, og sa at aldri hadde trolla skremt han da han var ung. Tredje dagen ville Askeladden i vei. «Ja, du», sa de to eldste, «du skal vel klare det, du, som aldri har vært utenom stuedøra.» Han svarte ikke større på det, Askeladden, men ba bare om å få dugelig niste med seg. Mora hadde ingen skjul, og så hengte hun på gryta for å breste litt til ham. Det fikk han i skreppa og la av gare. Da han hadde hogd ei lita stund, kom trollet til ham og sa, «Dersom du hogger i min skog, skal jeg drepe deg.» Men gutten var ikke sein. Han sprang bort til skogen etter osten og krystet den som mysa skvatt. «Tier du ikke still?» skreik han til trollet. «Skal jeg klemre som jeg klemmer vann av denne hvite steinen?» «Nei, kjære, spar meg», sa trollet. «Jeg skal hjelpe deg å hogge.» Ja, på det vilkåret sparte da gutten ham, og trollet var dyktig til å hogge, så de fikk felt og hogda mange tylfter om dagen. Da det lei mot kvelden, sa trollet, «Nå kan du følge med heim, det er nærmere til meg enn til deg.» Ja, gutten ble med, og da de kom heim til trollet, skulle han gjøre opp varme på peisen, mens gutten skulle gå etter vann til grautgryta. Men det sto to jernbøtter der, så store og tunge, at han ikke orket å le på dem en gang. Så sa gutten, «Det er ikke verdt å ta med seg disse fingerbølene. Jeg går etter hele brønnen, jeg.» «Nei, kjære vene», sa trollet, «jeg kan ikke miste brønnen min. Gjør du opp varme, skal jeg gå etter vann.» Da han kom tilbake med vannet, kokte de opp ei dugelig stor grautgryte. «Det er det samme», sa gutten. «Vil du som jeg, skal vi kappete?» «Å ja», svarte trollet, for det tenkte han alltid han skulle stå seg i. Ja, de satte seg til bords, men gutten stjal seg til å ta skinnskreppa og knyte foran seg, og så øste han mer i skreppa enn han åt selv. Da skreppa var full, tok han opp tollekniven sin og rispa i flenge i skreppa. Trollet så på ham, men sa ikke noe. Da de hadde ett en god stund til, la trollet bort skjen. «Nei, nå orker jeg ikke mer», sa han. «Du skal ete», svarte gutten. «Jeg er snaut halvmett enda jeg. Gjør du som jeg gjorde, og skjær hål på magen, så eter du så mye du vil.» «Men det gjør vel gruelig vondt», spurte trollet. «Å, ikke noe å tale om», sa svarte gutten. Så gjorde trollet som gutten sa, og så kan en vel vite han satte livet til. Men gutten tok alt det sølv og gull som i berget fanns, og gikk hjem med. Med det kunne han alltid få. Mannen som skulle stelle hjemme. Det var en gang en mann som var så gretten og vill, og aldri syntes han at kjerringa gjorde nok i huset. Så kom han hjem en kveld i slottånda og grein og bante så det lyste om ham. «Kjære vene, vær ikke så vond, far», sa kjæringa. «I morgen skal vi bytte arbeid. Jeg skal gå med slottekarene, så kan du stelle hjemme.» Ja, det var mannen vel nøgd med, og det ville han gjerne. Tidlig om morgen tok kjæringa ljåen på nakken og gikk i enga og skulle slå, og mannen skulle da til å stelle i huset. Først ville han til å kjerne smør, men da han hadde kjernet en stund ble han tørst og gikk ned i kjelleren for å tappe øl. Mens han holdt på å tappe i ølbollen, fikk han høre at grisen var kommet i stua. Han la i vei med tappen i neven opp gjennom kjellertrappen som aller snarest, og skulle se etter grisen så den ikke veltet kjernen.
Men da han fikk se at grisen alt hadde slått over ende kjernen og sto og smattet på fløten som rant ut over golvet, ble han så flyende sint at han rent glemte øltønna og satte etter grisen det beste han vant. Han nådde den igjen i døra og ga den et dyktig spark, så den ble liggende på flekken. Nå kom han i hug at han gikk med tappen i handa, men da han kom ned i kjelleren var øltønna tom. Han gikk da på mjølkebua igjen og fant så mye fløte at han fikk kjernen full, og så ga han seg til å kjerne, for smør ville han ha til middags. Da han hadde kjernet en stund kom han i hug at heimekua sto inne ennå, og verken hadde fått vått eller tørt, enda det var langt på dag. Han syntes det var for langt å gå til hagen med den. Han fikk slippe den opp på taket, tenkte han. Det var torvtak på bygningen, og der sto stort gilt gras. Huset lå i en bratt bakke, og når han la en planke bort på taket, så trodde han nok han skulle få opp kua. Men kjernen torde han ikke slippe heller, for den vesle ungen hans for og kravlet og krabbet på golvet. Han kunne gjerne slå den over ende. Så tok han kjernen på ryggen, men så skulle han gi kua vann først før han slapp den på taket. Og ja, han tok ei bøtte og skulle ta vann i brønnen med, men da han bøydes over brønnkanten rant fløten ut av kjernen og ned i nakken på ham. Det led sterkt til middags, og smør hadde han ikke fått ennå. Så tenkte han han fikk koke graut, og hengte ei gryte med vann på peisen. Da han det hadde gjort, kom han i tanker om at kua kunne gå ut for taket og bryte beina eller nakken av seg. Gikk så opp og skulle binde den. Den ene enden av reipet bandt han om halsen på kua, slapp det ned gjennom pipa og bandt reiphella om låret sitt, for vannet kokte alt i gryta, og han måtte til å stampe grauten. Mens han holdt på med det, falt kua ut for taket likevel, hun, og dro mannen opp gjennom pipa. Der satt han fast, og kua hun hang ut for veggen og svevet mellom himmel og jord, og kunne verken komme opp eller ned. Kona hadde ventet i 7 lange og 7 breie på at mannen skulle komme og rope heim til middags, men det varte og det rakk, og ikke ble det til noe. Til sist syntes hun det drygde vel lenge, og gikk heim. Da hun fikk se at kua hang så stygt til, gikk hun bort og hogg av reipet med ljåen. I det samme falt mannen ned gjennom peispipa, og da kjerringa kom inn, sto han på hodet i grautgryta. Bjørnen og reven. Hvorfor bjørnen er stubbrumpet? Bjørnen møtte en gang reven, som kom ruslende med et knippe fisk han hadde stjålet. «Hvor har du fått det fra?» spurte bjørnen. «Jeg har vært ute og fisket, herr bjørn», svarte reven. Så fikk bjørnen også lyst til å lære å fiske, og ba reven si ham hvordan han skulle bære seg at. «Det er simpel kunst for deg», svarte reven, «og den er snart lært. Du skal bare gå ut på isen, hogge deg et hål og stikke rumpa ned i, og så må du holde den der bra lenge. Du må ikke bry deg om at det svir litt i den. Det er når fisken biter. Dess lenger du kan holde den der, dess mer fisk får du, og rett som det er skal du tverrykke opp.» Ja, bjørnen gjorde som reven hadde sagt, og holdt rumpa lenge, lenge ned i hålet, til den var frosset vel fast. Så tverrykte han den. Tvert av! Og nå går han der stubbrumpet den dag i dag. Reven snyter bjørnen for julekosten. Bjørnen og reven hadde en gang kjøpt seg en smørholk ihop. Den skulle de ha til jul, og derfor gjemte de den under en tjukk granbusk. Så gikk de et stykke bort og la seg i en solbakke til å sove. Da de hadde ligget en stund, reiste reven seg og ropte. «Ja!» Satt av sted og like bort i smørholken, og så åt han en god tredjepart av den. Men da han kom igjen, spurte bjørnen hvor han hadde vært, siden han var så feit om flabben, og da sa han.
Tror du ikke jeg ble bedt til barsel da? Ja, så, hva hette barnet? Spurte bjørnen. Tatt på, sa reven. Dermed la de seg til å sove igjen. Om en liten stund sprang reven opp igjen og ropte. Ja! Og strøk av sted bort til smørholken. Den gangen åt han også en god slump. Da han kom tilbake og bjørnen spurte hvor han hadde vært, svarte han. Og ble jeg ikke bedt til barsel nå igjen da, tror du? Hva hette barnet nå da, sa bjørnen. Halv ett, svarte reven. Bjørnen syntes det var et rart navn, men han undret seg ikke lenge på det, så gjespet han og sov igjen. Aldri før hadde han ligget en liten stund, så gikk det like en som begge de andre gangene. Reven sprang opp igjen, ropte, ja, og la sted bein til smørholken, og den gangen åt han slumpen. Da han kom tilbake hadde han vært i barsel igjen, og da bjørn ville vite hva det barnet hette, svarte han, sleikt i bunnen. Dermed la de seg til å sove igjen og lå en god stund. Så skulle de bort og se til smør, men da var det ett opp. Og så skyldte bjørnen på reven og reven på bjørnen. Den ene sa at den andre hadde vært borte i smørholken, mens han selv lå og sov. «Ja, ja», sa Mikkel, «vi skal snart få vite hvem av oss har stjålet smør. Nå skal vi legge oss der bort i solbakken. Den som da er feitest bak når vi våkner, han har stjålet det.» Ja, den prøven ville bjørn gjerne gå inn på. Han visste med seg selv at han ikke hadde smakt smør en gang, og la seg trygt til å sove i sola. Så lusket Mikkel bort til holken etter et smørgran som satt igjen i en sprekk, og tilbake til bjørnen og smurte ham bak med det. Så la han seg til å sove som ingenting hadde hendt. Da de nå våknet begge to, så hadde sola smeltet smøret, og så ble bjørnen den som hadde ett smøret likevel han. Heimemusa og fjellmusa. Det var en gang ei heimemus og ei fjellmus. De møttes i skogbrynet. Der satt fjellmusa i et hasselkjær og plukka nøtter. Signe arbeide, sa heimemusa. Skal jeg treffe skyldfolk her så langt ut i bygda, sa hun. Det var så det, sa fjellmusa. Du sanker nøtter og drar til hus, sa heimemusa. Jeg er nødt til det om vi skal ha noe å leve av til vinteren, sa fjellmusa. Hamsen er stor og nøtta er full i år, så det kan monne i sulten skrått, sa heimemusa. Det er vel det, sa fjellmusa, og talte om at hun levde vel og hadde det godt. Heimemusa mente at hun hadde det bedre, men fjellmusa holdt på sitt, og sa det var ingen sted så godt som i skogen og fjellet, og hun hadde det selv best. Heimemusa sa at hun hadde det best, og dette kunne de ikke bli forlikt om. Til sist lovte de at de skulle komme til hverandre i jula, så de fikk se og smake hvem som hadde det best. Heimemusa var den som først skulle fare i julegjestebud. Hun for gjennom skog og djupe daler, for enda fjellmusa hadde flyttet ned til vinteren, var veien både lang og tung. Det bar imot, og snøen var djup og løs, så hun ble både trøtt og sulten før hun kom fram. Nå skal det bli godt å få mat, tenkte hun da hun var fremme. Fjellmusa hadde krafsa ihop nok så bra. Det var nøttekjerner og sisselrøtter og andre slags røtter, og mye annet godt som vokser i skog og mark. Og det hadde hun i et hål djupt ned i jorda, så det ikke fraus. Og tett ved var det et oppkomme som var åpent hele vinteren, så hun kunne drikke så mye vann hun ville. Det var nok av det som var, og de åt både godt og vel, men heimemusa syntes det var ikke mer enn nødtørftig kost. «Med dette kan en livnære seg», sa hun, «men det er ikke rare greiene. Nå får du være så snill og komme til meg og smake hvordan vi har det», ba hun. Ja, det skulle fjellmusa, og det varte ikke lenge før hun kom. Da hadde heimemusa samlet sammen av all den julekosten som kjerringa i huset hadde spilt mens hun gikk og var ør i juletida. Det var ostesmuler og smørbeter og talg og klingsmuler og rømmebrød og mye annet godt. I spillfat under tønnetappen hadde hun drikke nok, og hele stua var full av all slags god mat. De åt og levde vel, og det var nesten ingen bott
råtten i fjellmusa. Slik kost hadde hun aldri smakt. Så ble hun tørst, for maten var både sterk og feit, sa hun, og nå måtte hun drikke en gang. Det er ikke langt etter ølle, her skal vi drikke, sa heimemusa, og sprang opp på kanten av spillfat og drakk seg utørst, men hun drakk ikke mer heller, for hun kjente juleølle og visste det var sterkt. Men fjellmusa syntes dette var et herlig drikke. Hun hadde aldri smakt annet enn vann, og tok den ene supen etter den andre, men hun kunne ikke mer sterkt drikke, så hun ble fordrukken før hun kom ned av koppen. Så ble hun ør i toppen og fikk det i føttene, så hun tok til å renne og springe fra den ene øltønna opp på den andre, og til å danse og tumle på hyllene mellom kopper og krus, og knistre og pipe som hun både var full og galen, og full var hun da også. «Du må ikke bære deg som du var kommet ut av berget i dag», sa heimemusa. «Gjør ikke slikt styr og hold ikke slikt leven. Vi har slik hard fut her», sa hun. Fjellmusa, sa hun, akta hverken fut eller fant. Men katten satt på kjellerlemmen og lurte og hørte både snakk og ståke. Med det samme kona skulle ned og tappe ei ølskål, og hun letta på lemmen, smatt katten ned i kjelleren og slo kloa i fjellmusa. Det ble en annen dans, det. Heimemusa smatt inn i hålet sitt og satt trygg og så på, og fjellmusa ble fastende mett da hun kjente kattekloa. «Å, kjære min fut, å, kjære min fut, vær nådig og spar livet, skal jeg fortelle deg et eventyr», sa hun. «Kom med det», sa katten. «Det var en gang to små mus», sa fjellmusa, «og peip så sent og så ynkelig, for hun ville dra det ut så langt hun kunne.» «Så var det ikke alene», sa katten, både kort og tvert. «Så hadde vi ei steik vi skulle steike oss.» «Så svalt dere ikke», sa katten. «Så satte vi den ut på taket, så den kunne svale seg godt», sa fjellmusa. «Så brente du deg ikke», sa katten. «Så kom reven og kråka og tok og åt den», sa fjellmusa. «Så eter jeg deg», sa katten. Men i det samme smelte kjerringa igjen kjellelemmen, så katten ble redd og slapp taket, og vips var fjellmusa oppe i hålet til heimemusa. Derfra var det en gang ut i snøen, og fjellmusa var ikke sein om å komme på heimvegen. «Dette kaller du å ha det godt, og sier at du lever best», sa hun til heimemusa. «Takke meg til å ha det mindre da, framfor slik en stor gar og slik en hauk til fut. Det var jo så vidt jeg slapp med livet.» Vesle Frikk med fela. Det var en gang en husmann som hadde en eneste sønn, og denne gutten var skrøpelig og hadde måtelig helse, så han ikke orket å gå på arbeid. Han hette Frikk, og litenvoren var han også, så kalte de ham Vesle Frikk. Hjemme var det lite både å bite og brekke, så gikk far hans ut på bygda og ville feste ham bort til gjeter eller visergutt. Men det var ingen som ville ha gutten hans før han kom til lensmannen. Han skulle ta ham, for han hadde nylig jagd visergutten sin, og det var ingen som ville til ham, for han hadde ord for å være en skarv. Det var bedre noe enn ikke noe, tenkte husmannen. Maten fikk han da, for hos lensmannen skulle han tjene for kosten. Lønn og klær ble det ikke talt om. Men da gutten hadde vært der i 3 år, ville han reise, og da ga lensmannen ham hele lønna med en gang. Han skulle ha 1 skilling for året, mindre kunne det ikke være, sa lensmannen, så fikk han 3 skilling i alt. Vesle Frikk syntes nok det var store penger, for han hadde aldri ått så mye, men han spurte om han ikke skulle ha noe mer. «Du har fått mer enn du skal ha», sa lensmannen. «Skal jeg ikke ha noe til klær da», sa Vesle Frikk. «Det jeg hadde da jeg kom hit har jeg slitt av meg, og jeg har ikke fått noe igjen.» Og nå var han så fillete at fillene hang og slang om ham, sa han. «Når du har fått det vi er forlikt om, og 3 skilling attpå, så har jeg ikke mer med det», sa lensmannen. Men han skulle da få lov til å gå ut i kjøkkenet og få litt mat i nisteskreppa si, og så gikk han på byveien og skulle kjøpe klær. Han var både lystig og glad, for han hadde aldri sett 1 skilling før, og rett som det var, så kjente han etter om han hadde dem alle 3.
Da han hadde gått langt og lenger enn langt, var han kommet inn i en trang dal med høye fjell på alle kanter, så han ikke syntes det var noen vei til å komme fram. Han tok til å undres på hva som kunne være på hi siden av disse fjellene, og hvordan han skulle komme over. Men han måtte opp, og så la han i vei. Han orket lite og måtte hvile stund om til, og da regnet han etter hvor mange penger han hadde. Da han kom opp på det høyeste, var det ikke annet enn en stor mosefly. Der satt han seg og skulle se om han hadde skillingene sine igjen. Og før han visste av det, kom det til ham en fattig mann. Og han var så stor og lang at gutten satt i å skrike da han riktig fikk se hvor stor og lang han var. «Vær ikke redd, du», sa fattig mann. «Jeg gjør deg ikke noe. Jeg ber bare om en skilling i Guds navn.» «Bære meg», sa gutten. «Jeg har bare 3 skillinger, og dem skulle jeg til byen å kjøpe klær for», sa han. «Det er verre for meg enn for deg», sa fattig mann. «Jeg har ingen skilling, og jeg er enda mer fillete enn du.» «Ja, så får du få den da», sa gutten. Da han hadde gått en stund, ble han trøtt og satte seg til å hvile igjen. Da han så opp, så var det en fattig mann der igjen, men han var enda større og styggere enn den første. Og da gutten riktig fikk se hvor stor og stygg og lang han var, så satt han i å skrike. «Vær ikke redd for meg! Jeg gjør deg ikke noe! Jeg ber bare om en skilling i Guds navn», sa fattig mannen. «Bære meg så sant», sa gutten. «Jeg har bare 2 skilling, og dem skal jeg til byen og kjøpe klær for. Hadde jeg møtt deg før, så.» «Det er verre for meg enn for deg», sa fattig mann. «Jeg har ingen skilling og større kropp og mindre klær.» «Ja, så får du få den da», sa gutten. Så gikk han en stund igjen til han ble trøtt, og så satt han seg og hvilte, og da han vel hadde satt seg, kom det til ham en fattig mann igjen. Men han var så stor og stygg og lang, at gutten så opp etter til han så like til himmels, og da han riktig fikk se hvor stor og stygg og fillet han var, satt han i å skrike. «Vær ikke redd for meg, du, gutten min», sa mannen. «Jeg gjør deg ikke noe, for jeg er bare en fattig mann som ber om en skilling i Guds navn.» «Bære meg så sant», sa Veslefrikk. «Jeg har bare 1 skilling igjen, og den skal jeg til byen og kjøpe klær for. Hadde jeg møtt deg før, så.» «Ja, jeg har ingen skilling, jeg har større kropp og mindre klær, så det er verre for meg enn for deg», sa fattig mannen. «Så fikk han få skillingen da», sa Veslefrikk. «Det var ingen råd for det, for så hadde hver sin, og han hadde ingen.» «Ja, siden du har slikt et godt hjertelag, at du har gitt bort alt det du åtte», sa fattig mann, «så skal jeg gi deg et ønske for hver skilling.» Det var den samme fattig mannen som hadde fått dem alle 3. Han hadde bare skapt seg om for hver gang, så gutten ikke skulle kjenne ham igjen. «Jeg har støtt hatt slik hug til å høre fela låte, og se at folk var så lystige og glad til danset», sa gutten. «Så får jeg ønske det jeg vil, så vil jeg ønske meg ei fele, som er slik at alt som har liv må danse etter den», sa han. «Det skulle han få, men det var et skrøpelig ønske», sa fattig mann. «Du får ønske bedre for de andre skillingene.» «Jeg har støtt hatt slik hug til å jakte og skyte», sa Veslefrikk. «Så får jeg ønske det jeg vil, så vil jeg ønske meg ei børse, som er slik at jeg treffer alt det jeg sikter etter, om det er aldri så langt borte.» «Det skulle han få, men det var et skrøpelig ønske», sa fattig mann. «Du får ønske bedre for den siste skillingen.» «Jeg har støtt hatt hug til å være i lag med folk som var snille og godhjertet», sa Veslefrikk. «Så fikk jeg det som jeg ønsker, vil jeg ha det så at ingen kan nekte meg det første jeg ber om.» «Det ønsket var ikke så skrøpelig», sa fattig mann. Og så strøk han inn mellom haugene og ble borte, og gutten la seg til å sove, og neste dagen kom han ned av fjellet med fela og børsa si. Først gikk han til landhandleren og ba om klær, og på en bondegard ba han om en hest, og på en annen ba han om slede, og et sted ba han om finnmutt, og det var ikke nei å få for ham. Om det var aldri så store knipere, måtte de gi ham det han ba om. Til sist reiste han gjennom bygda som en staselig storkar og hadde både hest og slede.
da han hadde reist et stykke, møtte han lensmannen som han hadde tjent hos. «God dag, husbond», sa Vesle Frikk med fela. Han stanset og hilste. «God dag», sa lensmannen. «Har jeg vært din husbond?» spurte han. «Ja, kommer du ikke i hug det at jeg tjente hos deg 3 år for 3 skilling?» sa Vesle Frikk. «Du verden, så du har kommet deg i en hast da», sa lensmannen. «Hvordan har det gått til at du er blitt slik en stor kar?» «Og det var nå så det», sa Vesselen. «Er du så vellystig at du far med fele også?» sa lensmannen. «Ja, jeg har støtt hatt hug til å få folk til å danse», sa gutten. «Men det gjeveste jeg har er denne børsa her», sa han. «For det faller mest alt det jeg peker på med den, om det er aldri så langt borte. Ser du den skjæra som sitter i grana der borte?» sa Vesle Frikk. «Hva setter du at jeg kniper den her vi står?» sa han. Det ville lensmann gjerne, om det skulle være, sette hest og gar og 100 daler på at han ikke var god for. Men han skulle da sette alle de pengene han hadde på seg, og hente den skulle han når den falt, for han trodde aldri det var råd ikke så langt med noen børse. Men med det samme det small, falt skjæra ned i et stort klungerkjær. Og lensmannen strøk bort opp i kjærret etter den, og tok den opp og tedde gutten den. I det samme la Vesle Frikk til å stryke på fela, og lensmannen til å danse så tornene slet i ham, og gutten spilte og lensmannen danset og gråt og ba for seg til filene føka ham, og han nesten ikke hadde en tråd på seg. «Ja, nå tenker jeg du er så fillete som jeg var da jeg reiste av tjenesten hos deg», sa gutten, «så nå får du slippe med det». Men først måtte lensmannen gi ham det han hadde veddet på, at han ikke skulle treffe skjæra. Da gutten kom til byen, tok han inn på et vertshus. Han spilte, og de som kom dit danset, og han levde både lystig og vel. Det var ingen sorg for ham, for ingen kunne si nei til det han ba om. Men som de var i beste leiken, kom vekterne og skulle dra gutten på rådstua, for lensmannen hadde klaget over ham og sagt at han hadde overfalt ham og plyndret ham og nesten tatt livet av ham. Og nå skulle han henges, det var ikke å be for. Men Vesle Frikk hadde råd for all uro han, og det var fela. Han tok til å spille på den, så måtte vekterne danse til de lå der og gapte. Så sendte de soldater og vakt i veien, men de gikk ikke bedre enn med vekterne. Da Vesle Frikk fikk fram fela, måtte de til å danse, så lenge han orket å få den til å låte. Men de var klar lenge før. Til sist så lurte de seg på ham og tok ham mens han sov om natten. Og da de hadde fått ham, ble han dømt til å henge straks, og det bar av sted til galgen med det samme. Det stimet sammen en mengde folk som skulle se dette vidundret, og lensmannen var også med, og han var så sjeleglad, for han skulle få rett for pengene og skinnet sitt, og få se de hengte ham. Men det gikk ikke fort, for Vesle Frikk var skrøpelig til å gå, og skrøpeligere gjorde han seg. Fela og børsa dro han med seg også. Det var ingen god for å få fra ham dem. Og da han kom til galgen og skulle klyve opp på stigen, hvilte han for hvert trinn. På det øverste satte han seg og spurte om de kunne nekte ham et ønske, om han ikke kunne få lov til én ting. Han hadde slik lyst til å låte en låt og leike en leik på fela si før de hengte ham. «Nei, det var både synd og skam å nekte ham det», sa de. «Det var ikke nei til det han ba om, men lensmannen ba for Guds skyld at de ikke skulle la ham få lov til å klunke på en streng, ellers var de ute med dem alle sammen. Skulle gutten ha lov til å spille, måtte de binde ham til den bjørka som sto der. Vesle Frikk var ikke sein om å få fela til å låte, og alle som var der til å danse, både de som gikk på 2 og de som gikk på 4, både prost og prest og skriver og fut og lensmann og mestermann og bikkjer og svin, de danset og lo og skreik om hverandre, som danset til de lå som døde, noen danset til de datt i svime. Galt gikk det med dem alle, men verst gikk det med lensmannen, for han sto juret til bjørka og danset og skurte store stykker av ryggen sin på den. Det var ikke noen som tenkte på å gjøre noe med Vesle Frikk, og han fikk gå med børsa og fela si som han ville, og han levde vel alle sine dager, for det var ingen som kunne si nei til det første han ba om. Norske folkeeventyr av Asbjørnsen og Mo for mellanstadiet.
prinsessa som ingen kunne målbinde. Det var en gang en konge. Han hadde ei datter som var så vrien og vrang i ord at ingen kunne målbinde henne. Og derfor lovte han ut at den som kunne gjøre det skulle få prinsessa og halve kongeriket attpå. Det var nok av dem som ville prøve seg, skal jeg tro, for det er ikke hver dag en kan få ei kongsdatter og et halvt kongerike tilgivenes. Grinna til kongsgarn sto ikke noen stund. De kom i flokk og følge fra øst og vest, både riden og gående, men det var ingen som kunne ordbinde prinsessa. Til sist satte kongen ut at de som prøvde seg, men ikke kunne, de skulle svimerkes på begge ørene med det store svijernet hans. Han ville ikke ha dette rennet i garn sin til ingenting. Så var det tre brødre også som hadde fått spurt om prinsessa. Og da de ikke hadde det for rart heime, ville de ut og prøve lykka og se om de kunne vinne kongsdattera og halve riket. De var venner og nok så vel forlikte, og derfor gikk de i følge alle tre. Da de var kommet et stykke på veien, fant Askeladden en død skjærunge. Jeg fant, ropte han. Hva fant du? Spurte brødrene. Jeg fant en død skjærunge, sa han. Fy, kast den! Hva gjør du med den? Sa de to, som alltid trodde at de var de klokeste. Og jeg har slikt å gjøre, jeg har slikt å føre, jeg fører vel den, sa Askeladden. Da de hadde gått et stykke til, fant Askeladden en gammel vidjespenning. Den tok han opp. Jeg fant, ropte han. Hva fant du nå, sa brødrene. Jeg fant en vidjespenning, svarte han. Pø, hva skal du med den? Kast den, sa de to. Jeg har slikt å gjøre, jeg har slikt å føre, jeg fører vel den, sa Askeladden. Da de hadde gått litt til, fant han et skålbrott. Det tok han også opp. Gutter! Jeg fant, sa han. Nå, hva fant du nå? Spurte brødrene. Et skålbrott, sa han. Sj, det var da også noe å dra på. Kaste, sa de. Og jeg har slikt å gjøre, jeg har slikt å føre, så fører jeg vel det, svarte Askeladden. Da de hadde kommet litt lenger, fant han et kroket bukkehorn, og like etter fant han maken til det. Jeg fant, gutter, ropte han. Hva fant du nå da? Sa de andre. «To bukkehorn!» svarte Askeladden. «Sj! Kast dem! Hva gjør du med dem?» sa de. «Nei, jeg har slikt å gjøre, jeg har slikt å føre, så fører jeg vel dem!» sa Askeladden. Om litt fant han en blei. «Nei, gutter! Jeg fant!» ropte han. «Det var da svaret til finning på deg. Hva fant du nå igjen?» sa de to eldste. «Jeg fant en blei!» svarte han. «Å, kast den! Hva gjør du med den?» sa de. «Jeg har slikt å gjøre, jeg har slikt å føre, jeg fører vel den», sa Askeladden. Da de gikk over jordene ved kongsgarn, der hadde de nylig breid gjødsel, bukka han seg og tok opp en utgått skosåle. «Nei, nei, gutter, jeg fant», sa han. «Bare du fant litt vett til du kom fram», sa de to. «Hva var det nå du fant igjen da?» «En utgått skosåle», svarte han. «Ishta! Det var noe å ta opp også». «Kasten! Hva gjør du med den?» sa brødrene. «Og jeg har slikt å gjøre, jeg har slikt å føre, så jeg fører vel den, skal jeg vinne prinsessa av halve riket», sa Askeladden. «Ja, du ser ut til det du», sa de to. Så la de inn til kongsdattera, først den eldste. «God dag», sa han. «God dag igjen», svarte hun og vridde på seg. «Det er fælt varmt her», sa han. «Det varmer i glohaugen», svarte prinsessa. Der lå svigerne ferdig og ventet. Da han så det, gikk de stå for han med en gang, og så var de ute med ham. Det gikk ikke likere med den mellomste. «God dag», sa han. «God dag igjen», sa hun og vrikka på seg. «Det er fælt så hett her», sa han. «Der heiter i glohaugen», svarte hun. Dermed så mistet han også mål og mele, og så var det frem med jernet igjen. Så kom Askeladden. «God dag», sa han. «God dag igjen», svarte hun og vrikket og vridde på seg. «Det var da godt og varmt her», sa Askeladden. «Der varmer i glohaugen», svarte hun.
Hun ble ikke blire for det den tredje kom. Det var rå å få steikt skjæra mi der da, spurte han. Jeg er redd hun sprekker, sa kongsdattera. Og det har inga nød jeg slår omkring denne vidjespenningen, svarte gutten. Den er for rom, sa hun. Jeg driver i en blei, sa gutten, og tok fram bleien. Fettet renner av henne, sa kongsdattera. Jeg holder under dette, svarte gutten. Han synte fram skålbrottet. Du er så kroket i ord, du, sa prinsessa. Nei, jeg er ikke kroket, men dette er kroket, svarte gutten, og tok opp det ene bukkehornet. Nei, nå har jeg aldri sett maken, ropte prinsessa. Her ser du maken, sa gutten, og tok opp det andre. Jeg mener du er utgått for å målbinde meg, du, sa hun. Nei, jeg er ikke utgått, men den er utgått, den, svarte gutten, og dro fram skosålen. Så var prinsessa målbundet. Nå er du mi, sa Askeladden, og så fikk han henne og halve land og rike attpå. Han far sjøl i stua. Det var en gang en mann som bodde bort i en skog. Han hadde så mange sauer og geiter, men aldri kunne han ha dem i fred for gråbein. «Jeg skal vel lure den gråtassen», sa han til sist, og ga seg til å grave ei ulvestue. Da han hadde gravd djupt nok, satte han en stolpe midt nede i ulvestua, og på den stolpen slo han ei skive, og på den skiva satte han en liten hund, og over grava la han kvister og bar og annet rusk, og overpå det strødde han snø, så tassen ikke skulle se det var ei grav under. Da de lei ut på natta, ble den vesle hunden lei av å stå der. «Vov, vov, vov!» sa han og gjødde mot månen. Så kom en rev lakkenes og lakkenes, og tenkte han riktig skulle gjøre marken. Og så gjorde han et hopp, lukt ned i ulvestua. Da de lei litt lenger ut på natta, så ble den vesle hunden så lei og så sulten, og så tok han på å gjø og gneldre. «Vov, vov, vov!» sa han. Rett som det var kom en gråbein tassenes og tassenes. Han tenkte nok han skulle hente seg ei feit steik, og så gjorde han et hopp, lukt ned i ulvestua. Da det lei ut i grålysing av morgenen, kom Norasnoen, og det ble så kaldt at den vesle hunden sto og fraus og skalv, og så var han så trøtt og sulten. «Vov, vov, vov, vov!» sa han og gjødde i ett vekk. Så kom en bjørn labbenes og labbenes bortover og huska på seg, og tenkte han skulle nok få seg en god bit på morgenkvisten. Så huska han i vei ut på kvistene, lukt ned i ulvestua. Da det lei litt lenger ut på morgen, kom det gående ei gammel fantekjerring som slang gar imellom med en pose på ryggen. Da hun fikk øye på den vesle hunden som sto der og gjødde, måtte hun bort og se om det hadde kommet dyr i ulvestua om natta. Ja, hun la seg på kne og kikka ned. «Er du kommet i fella nå, Mikkel?» sa hun til reven, for han så hun først. «Tilpass til deg, din hønsetju! Du og gråtass!» sa hun til gråbein. «Har du rivet geit og sau, så blir hun nå pint og peisa dau!» «Eia meg da, Bamse! Sitter du i stua, du og din merra flår? Ja, deg skal vi rispe, og deg skal vi flå, og skallen din skal vi på buveggen slå!» skrek kjerringa ivrig og hytta til bjørnen. Men i det samme falt posen fram over hodet på henne, og kjerringa rauk lukt ned i ulvestua. Så satt de der og glodde på hverandre alle fire, hver i sin krok. Reven i det ene hjørnet, gråbeinen i det andre, bjørnen i det tredje og kjerringa i det fjerde. Men da det ble riktig lyst, begynte Mikkel å riste på seg, og så vimse han omkring, for han tenkte vel han skulle prøve å komme ut. Men så sa kjerringa, «Kan du ikke sitte rolig, du, da de sviver rove, og ikke går slik og svinse og svanse? Se på han far sjøl i stua, han sitter så stø som en prest!»
For nå tenkte hun at hun skulle prøve å gjøre seg godvenner med bjørnen. Men så kom mannen som åtte ulvestua. Først dro han opp kjerringa, og så slo han i hel alle dyra, og han sparte verken han far sjøl i stua, eller Tassen eller Mikkel Sviverove. Den natta syntes han at han hadde gjort et godt kast. Kjerringa mot strømmen. Det var en gang en mann som hadde ei kjerring, og hun var så tverr og vrang at det ikke var godt å være i lag med henne. Mannen han visste nå slett ikke utkomme med henne. Det han ville, ville hun alltid tvert om. Så var det en søndag om sommeren at mannen og kona gikk ut og skulle se hvordan åkeren sto. Da de kom til en åker på den andre siden av elva, sa mannen: «Ja, nå er den skjær. I morgen får vi ta til å skjære.» «Ja, i morgen kan vi ta på å klippe den», sa kjerringa. «Hva for noe? Skal vi klippe? Skal vi ikke få lov til å skjære heller nå?» sa mannen. «Nei, klippe den», skulle de mente kjerringa. «Det er aldri verre enn lite å vite», sa mannen. «Men du må vel ha gått fra det vesle vettet du har hatt og nå. Har du sett at noen har klippt åkeren, du?» sa han. «Lite veit jeg, lite vil jeg vite», sa kjerringa. «Men det veit jeg visst, at åkeren skal klippes og ikke skjæres», sa hun. «Det var ikke å snakke om det. Klippet skulle den.» «Klippe, klippe, klippe!» ropte kjerringa. «Hopp!» opp og klippte med fingeren etter nesa på mannen. I argskapen aktet hun seg ikke, men snubla over en stokkende på brua og dumpa ut i elva. «Gammel vane er vond å vende», tenkte mannen, «men det skulle være artig om jeg ikke fikk rett en gang jeg også.» Han la ut i hølen og fikk tak i hårtoppen på henne, så vidt hun fikk hodet over vannet. «Skal vi så skjære åkeren?» spurte han. «Klippe, klippe, klippe!» skreik kjerringa. «Ja, jeg skal lære deg å klippe, jeg», tenkte mannen, og dukka henne under. Men det hjalp ikke. «De skulle klippe», sa hun, da han tok henne opp igjen. «Jeg kan ikke tro annet enn at kjerringa er gæren», sa mannen med seg selv. «Mangen er gæren og vet ikke, mangen har vett og når det ikke, men jeg får nå prøve en gang til likevel», sa han. Men han hadde ikke før fått henne under, før hun satte handa opp over vannet til å klippe med fingrene som en saks. Da ble mannen storsint og dukka henne under både lenge og vel, men rett som det var, falt handa ned under vannet, og kjerringa ble så tungmett at han måtte slippe taket. «Vil du dra meg ned i hølen til deg også nå, så kan du ligge der», sa mannen. Og så drukna kjerringa. Men da det lei om litt, syntes han det var ille at hun skulle ligge der og ikke komme i kristen jord, og så gikk han ned langs med åa og lett og sokna etter henne, men alt han lette og alt han sokna, så fant han henne ikke. Han fikk med seg gardsfolk og andre folk fra grannelaget, og de ga seg til å grave og sokne ned etter hele åa alle ihop, men alt de lette, så fant de inga kjerring. «Nei», sa man, «det kan nok ikke nytte dette. Denne kjerringa var nå ei kjerring for seg sjøl, hun. Mens hun levde var hun helt på tvers, og hun kan vel ikke være annerledes nå heller», sa han. «Vi får gå og leite opp etter og prøve overfor fossen. Kanskje har hun flytt opp etter?» Og ja, de gikk opp etter og lette og soknet ovenfor fossen. Der lå kjerringa, det var rett nok. Det var kjerringa mot strømmen, det. Den sjuende far i huset. Det var en gang en mann som var ute og færes. Så kom han langt om lenge til en stor og vakker gard. Det var en herregard så gild at den gjerne kunne ha vært et lite slott.
Her skal det bli godt å få hvile ut, sa han ved seg selv da han kom innenfor grinda. Tett ved sto en gammel mann med grått hår og skjegg og hogg ved. God kveld, far, sa færesmann, kan jeg få lånt hus i natt? Jeg er ikke far i huset, sa gamlingen. Gå inn i kjøkkenet og snakk til far min. Færesmann gikk inn i kjøkkenet, der traff han en mann som var enda eldre, og han lå på kne framfor peisen og blåste på varmen. God kveld, far. Får jeg lånt hus i natt, sa færesmann. Jeg er ikke far i huset, sa den gamle, men gå inn og snakk til far min. Han sitter ved bordet i stua. Så gikk færesmann inn i stua og snakket til den som satt ved bordet. Han var enda mye eldre enn begge de andre, og han satt og hakket tenner, ristet og skalv, og leste i en stor bok, nesten som et lite barn. God kveld, far! Vil du låne meg hus i natt, sa mannen. Jeg er ikke far i huset, men snakk til far min, han som sitter i benken, sa mannen som satt ved bordet og hakket tenner og ristet og skalv. Så gikk færesmannen til han som satt i benken, og han holdt på å skulle få seg en pipe tobakk, men han var så sammenkrøpen og ristet slik på hendene at han nesten ikke kunne holde på pipa. God kveld, far, sa færesmannen igjen. Kan jeg få lånt hus i natt? Jeg er ikke far i huset, svarte den gamle sammenkrøpende kallen. Men snakk til far min, som ligger i senga. Færesmannen gikk til senga, og der lå en gammel, gammel kall, som det ikke var noe annet levende å se på enn et par store øyne. God kveld, far. Kan jeg få lånt hus i natt, sa færesmannen. Jeg er ikke far i huset, men snakk til far min, som ligger i vogga, sa kallen med de store øynene. Ja, færesmannen gikk til vogga. Der lå en eldgammel kall, så sammenkrøpen at han ikke var større enn et spedbarn, og han kunne ikke skjønne at det var liv på annet enn at det låt i halsen på ham imellom. God kveld, far. Kan jeg få lånt hus i natt, sa mannen. Det varte lenge før han fikk svar, og enda lenger før kallen ble ferdig med det. Han sa han som de andre at han var ikke far i huset. Men snakk til far min. Han henger i hornet på veggen. Færesmannen glante oppover veggene, og til sist fikk han øye på hornet også, men da han så etter han som hang i det, var han ikke annerledes å se til enn et fal som hadde lignelse av et menneskeansikt. Da ble han så felen at han skreik høyt. God kveld, far! Vil du låne meg hus i natt? Det peip opp i hornet som en liten talgtitt, og det var ikke mer enn så han kunne skjønne at det skulle være det samme som. Ja, barnet mitt! Og nå kom det inn et bord som var dekket med de kosteligste retter, og med øl og med brennevin, og da han hadde spist og drukket, kom det inn en god seng med reinkalvsfeller, og færesmannen var nok så glad for det han langt om lenge hadde funnet den rette far i huset. Askeladden og de gode hjelperne. Det var en gang en konge, og den kongen hadde hørt tale om et skip som gikk like fort til lands som til vanns. Så ville han også ha slikt et, og til den som kunne bygge det, lofte han ut kongsdattera og halve kongeriket, og det lyste han opp på kirkebakken hele landet over. Det var mange som prøvde med å vite, for halve riket kunne være godt å ha, mente de vel, og kongsdattera kunne være bra å ta attpå, men ille gikk det med de fleste. Så var det tre brødre borte i en skogbygd. Den eldste heter Per, den andre heter Pål, og den yngste Espen Askeladd, av det han støtt satt og grov og raket i oska.
Men den søndagen da det ble lyst opp om skipet som kongen ville ha, var det som av en hendelse at han var ved kirken han også. Da han kom hjem og fortalte det, ba Per, som var den eldste mor, si om niste, for nå ville han i veien og prøve om han ikke kunne bygge skipet og vinne kongsdattera og halve riket. Da han hadde fått nisteskreppa på nakken, strøk han av gare. På veien møtte han en gammel mann som var så kroket og gunåslig. «Hvor skal du hen?» sa mannen. «Jeg skal bort i skogen og gjøre trau til far min. Han liker ikke å ete i lag med oss andre», sa han Per. «Trau skal det bli», sa mannen. «Hva har du i sekken din?» spurte mannen. «Møkk», sa han Per. «Møkk skal det bli», sa mannen. Så strøk han Per bort i eikeskogen og hogg og tømra alt det han vant. Men alt han hogg og alt han tømra, så ble det ikke annet enn trau og trau. Da det lei til middags, skulle han ha seg noe å leve av og tok opp nistesekken sin. Men det var ikke mat, det som var i nistesekken. Da han nå ikke hadde noe å leve av, og det ikke gikk likere med tømringa, ble han kjei i arbeidet, tok øksa og sekken på nakken og strauk hjem til humor igjen. Så ville han pål i veien, og prøve om ikke han hadde lykke til å bygge skip og vinne kongsdatter av halve kongeriket. Han ba mor si om niste, og da han hadde fått den, tok han sekken på nakken og la gare ut i marka. På veien møtte han en gammel mann som var så kroket og gunåslig. «Hvor skal du hen?» sa mannen. «Å, jeg skal bort i skogen og gjøre grisetrau til den vesle grisungen vår», sa han Pål. «Grisetrau skal det bli», sa mannen. «Hva har du i sekken din?» spurte mannen. «Møkk», sa han Pål. «Møkk skal det bli», sa mannen. Så strauk han Pål bort i skogen og til å hogge og tømre alt han orka. Men hvordan han hogg og hvordan han maksla, så ble det ikke annet enn trauemner og grisetrau. Han ga seg ikke enda. Han drev på til langt ut på ettermiddagen før han tenkte på å få seg litt mat. Da ble han så sulten mett at han måtte ha matsekken fram. Men da han tok den opp, var det ikke matsmulen i sekken. Pål ble så harm at han vrengte sekken og slo den mot en stubbe, tok øksa og strauk av skogen og heim med det samme. Da Pål var kommet heim, ville Askeladden i veien og ba mora om niste. «Kanskje kunne jeg være kar til å få bygd skip og vinne kongsdatter og halve rike», sa han. «Ja, det var likt til det», sa mora. «Du som aldri gjør annet enn å rote og rake i oska. Nei, du får ikke noen niste», sa kjerringa. Askeladden ga seg ikke for det. Han ba så lenge at han fikk lov til sist. Niste fikk han ikke, var det likt seg det, men han lurte med seg et par havrelefser og en doven øltår og la gare. Da han hadde gått en stund, møtte han den samme gamle kallen som var så kroket og ussel og gunåslig. «Hvor skal du hen?» sa mannen. «Og jeg skulle til skogs som det kunne høve seg, og bygge skip som går like godt til vann som til lands», sa Askeladden, «for kongen har lyst opp at den som kan bygge slikt skip skal få kongsdattera og halve rike», sa han. «Hva har du i sekken din?» spurte mannen. «Å, det er ikke stort å tale om, det skulle nå være niste», svarte Askeladden. «Gir du meg litt av nista di, skal jeg hjelpe deg», sa mannen. «Gjerne det», sa Askeladden, «men det er ikke annet enn to havrelefser og en doven øltår.» Det var det samme hva det var, bare han fikk det, skulle han nok hjelpe ham. Da de kom opp til gamle eika i skogen, så sa mannen, «Nå skal du skåre ut ei flis, og den skal du sette inn igjen som den har sittet, og når du har gjort det, kan du legge deg til å sove.» Ja, Askeladden gjorde som han sa. Han la seg til å sove, og i søvne syntes han hørte det hogg og hamra og tømra og saga og snekra. Men vaken kunne han ikke bli før mannen vekket ham. Da sto skipet fullt ferdig jamsides med eika. «Nå skal du stige oppi, og alle dem du møter skal du ta med deg», sa kallen. Ja, Espen Askeladd takket for skipet, seilt av sted og sa det skulle han gjøre. Da han hadde seilt et stykke, kom han til en lang, mager fant som lå bort med et berg og åt gråstein. «Hva er du for en kar som ligger her og eter gråstein?» sa Askeladden. «Jo, han var så kjøttsulten at han aldri kunne få metta si. Derfor var han nødt til å ete gråstein», sa han,
og så ba han om han kunne få lov til å være med på skipet. «Ja, vil du være med, så stig på», sa Askeladden. «Ja, det ville han», og så tok han med noen store gråsteiner til Niste. Da de hadde seilt et stykke til, traff de på en som lå i en solbakke og pattet på en ture. «Hva er du for en?» sa Espen Askeladd, «og hva skal det være godt for at du ligger og patter på denne tønneturen?» «Og når en ikke har tønna, får en tatt i takke med turen», sa mannen. «Jeg er så øltørst støtt, så jeg aldri kan drikke meg mett på øl og vin», sa han, og så ba han om han fikk lov til å være med på skipet. «Vil du være med, så stig på», sa Askeladden. «Ja, det ville han. Han steg på og tok med seg turen for tørstens skyld.» Da de hadde seilt et stykke til, traff de på en som lå med det ene øret til bakken og lydde. «Hva er du for en, og hva skal det være godt for at du ligger og lyer på bakken?» sa Espen Askeladd. «Jeg lyer etter graset, for jeg har slik hørsel at jeg hører det gror», sa han. Og så ba han om han fikk lov til å være med på skipet. «Det var ikke nei til det. Vil du være med, så stig oppi», sa Askeladden. «Ja, det ville han, og han steg oppi han også.» Da de hadde seilt et stykke til, kom de til en som sto og sikta og sikta. «Hva er du for en, og hva skal det være til at du står og sikter slik?» sa Askeladden. «Jeg ser så skarpt», sa han, «så jeg ratt kan skyte like til verdens ende.» Og så ba han om han fikk lov til å være med på skipet. «Vil du være med, så stig på», sa Askeladden. «Ja, det ville han, og steg opp.» Da de hadde seilt et stykke igjen, kom de til en som for og hoppa på ett ben, og det andre hadde han 7 skipphundslodder på. «Hva er du for en», sa Askeladden, «og hva skal det være godt for at du farer og hopper på ett ben, og har 7 skipphundslodder på det andre?» «Jeg er så lett før til å flyge», sa han. «Gikk jeg på begge føttene, kom jeg til verdens ende på mindre enn 5 minutter.» Og så ba han om han fikk lov til å være med på skipet. «Vil du være med, så stig på», sa Askeladden. «Ja, det ville han», og steg opp i skipet til Askeladden og følgesvennene hans. Da de hadde seilt et stykke igjen, traff de en som sto og holdt seg for truten. «Hva er du for en», sa Askeladden, «og hva skal det være godt for at du står slik og holder deg for truten», sa han. «Å, jeg har 7 somrer og 15 vintrer i kroppen på meg», sa han, «så jeg har vel bo å holde meg for truten, for slapp de ut alle sammen, så gjorde de kål på hele verden med det samme», sa han, og så ba han om han fikk lov til å være med. «Vil du være med, så stig på», sa Askeladden. Ja, han ville være med, og så steg han opp i skipet til de andre. Da de hadde seilt en god stund, kom de til kongsgarden. Askeladden strauk like inn til kongen og sa at nå sto skipet ferdig ute på tråkka, og nå ville han ha kongsdattera som kongen hadde lovt ut. Kongen likte ikke dette noe videre, for Askeladden så ikke rar ut. Han var både svart og sotet, og kongen ville nødig gi datterski til slik en fant. Så sa han han fikk vente litt. Han kunne ikke få kongsdattera før han hadde tømt ei kjøttbu kongen hadde, med 300 tønner kjøtt. «Det er det samme, kan du gjøre det til i morgen, dette leite skal du få henne», sa kongen. «Jeg får prøve», sa Askeladden, «men jeg får vel lov til å ta med en av kameratene mine.» «Ja, det kunne han få lov til om han så ville ta dem alle 6», sa kongen, for han trodde det var rent uro om han så hadde 600. Askeladden tok bare med seg han som åt gråstein og støtt var så kjøttsulten, og da de kom og lukket opp bua, hadde han ett opp alt ihop, så det ikke var igjen mer enn 6 små spekeboger. Det var bare en til hver av de andre kameratene. Så strauk Askeladden inn til kongen og sa at nå var bua tom, og nå fikk han vel kongsdattera. Kongen gikk ut på bua, og tom var den, det var sikkert nok. Men Askeladden var både svart og sotet, og kongen syntes det var alt for ille at slik en fant skulle ha datter hans. Så sa han at han hadde en kjeller full med øl og gammel vin, 300 tønner av hvert slag, som han ville ha drukket opp først. «Og det er det samme, er du kar til å drikke dem opp til i morgen dette leite, så skal du få henne», sa kongen. «Jeg får prøve», sa Askeladden, «men jeg får vel ta med meg en av kameratene mine», la han til. «Ja, gjerne det», sa kongen. Han mente han hadde så mye øl og vin at de skulle bli velberget alle 7. Askeladden tok med ham som pattet på turen og støtt var så øltørst, og så låste kongen dem ned i kjelleren. Der drakk han tønne etter tønne så lenge det var noen igjen, men på den siste eslet han en tår, så det kunne være et par potter til manns til hver av kameratene. Om morgen lukket de opp kjelleren, og med det samme strauk Askeladden inn til kongen, og sa han var ferdig med øl og vin. Nå fikk han vel datter hans, som han hadde lovt.
Ja, først får jeg ned i kjelleren og se, sa kongen, for han trodde det ikke. Da han kom ned i kjelleren, var det ikke annet enn tomme tønner. Men askeladden var både svart og sotet, og kongen syntes det var ulikt å ha slik en måg. Så sa han det var det samme, kunne han skaffe vann fra verdens ende om 10 minutter til prinsessas te. Så skulle han få både henne og halve rike, for det var noe rent umulig, trodde han. «Jeg får prøve», sa askeladden. Så fikk han fatt på han som hinket på ett bein og hadde 7 skippunnslodder på det andre, og sa at han fikk spenne av loddene og bruke begge beina sine så fort han kunne, for han skulle ha vann fra verdens ende til kongsdatteras te om 10 minutter. Han tok av loddene, fikk et spann og la i vei, og vekk var han med det samme. Men det varte, og det rakk 7 lange og 7 breie, og han kom ikke igjen. Til sist var det ikke mer enn 3 minutter til tida var ute, og kongen var så velnøgd som han hadde fått ei mark. Men så ropte askeladden på han som hørte graset gro, og sa han fikk ly etter hvor det ble av ham. «Han har sovnet ved brønnen», sa han. «Jeg kan høre han snorker, og trollene lysker ham», sa han. Så ropte askeladden på han som skaut like til verdens ende, og ba ham sette ei kule i trollet. Ja, det gjorde han. Han skaute midt i øyet. Trollet slo opp et brøl, så han vakna med det samme, han som skulle hente tevannet, og da han kom til kongsgarden, var det enda 1 minutt igjen av de 10. Askeladden strauk inn til kongen og sa at der var vannet, og nå fikk han vel kongsdattera. Det var vel ikke mer å rø om det. Men kongen syntes han var svart og sotet nå som før, og likte ikke å ha ham til måg. Så sa kongen at han hadde 300 favner ved som han skulle tørke korn med på badstua. Og det er det samme er du kar til å sitte der inne og brenne opp den, så skal du få henne. Det er ikke å rø om det, sa han. «Jeg får prøve», sa askeladden, «men jeg får vel lov til å ta med en av kameratene mine?» «Ja, om det så var alle 6», sa kongen, for han tenkte det skulle bli varmt nok til dem alle. Askeladden tok med han som hadde de 15 vintrene og de 7 somrene i kroppen, og strauk på badstua om kvelden, men kongen hadde lagt sterkt på varmen. Det var et bål så de gjerne kunne støpt kakkelovner. Ut igjen kunne de ikke komme, for de var ikke kommet inn før kongen slo skåta for og hengte på et par hengelåser til. Så sa askeladden, «Du får slippe ut en 6-7 vintrer, så blir det passe sommervarmt.» Da ble det så de kunne holde ut der, men da det lei på natta ble det vel svalvorent. Så sa askeladden at han måtte lunke på med et par somrer, og da sov de til langt på dagen. Men da de hørte kongen rusla utafor, sa askeladden, «Nå får du slippe ut et par vintrer til, men lag det så at den siste går lukt i synet på den.» Ja, han gjorde så, og da kongen lukket opp bastudøra og trodde de lå der oppbrent, satt de der og hutret og fraus og tennene skranglet, og han med de 15 vintrene i kroppen slapp den siste like i fjeset på kongen, så det fløy opp en stor frostblemme. «Får jeg kongsdattera nå?» sa askeladden. «Ja, ta henne og ha henne og ta rike attpå», sa kongen. Da torde han ikke si nei lenger. Så holdt de bryllup og turt og dominert og skaut trollkjæringsmell. Imens for de og grafset etter forladninger, så tok de meg til en og ga meg graut på ei flaske og mjølk i korg, og så skaut de meg like hit for at jeg skulle fortelle hvordan det gikk til.»